week at least. I hope it wash my gears. Well, hold on, man. Da skal jeg bare begynne å dra ut her. En går den veien, andre går den veien. Vi får det til. Mangler en jordantenne. På den hengen. Ja, det den du legger. Øvre stup til ute, sambandsprøve, over. So, everything will end up being linked to everything else. Hello. I have another 200 meters. Yes, so the magical vault fairy has been here. Yep. Nice place, eh? Yeah. Because the middle third of this is fucking wet. Right, okay. Yeah, I mean, all of this, you can't avoid it. Alright. What we're going to do is scissor, paper, stone for it, don't we? Yeah. Or something. Scissor, paper, stone. Fast fart, ned, bevegelig fart, opp, brems, prinse, til halelag. Thank you.
Okay. They can keep going now, and we don't have to pull it all up. But yeah, but they just keep pulling. Okay, that's good. Come on, come on, come on, come on. And that's as far as we get with this rig. Okay. You need to pull on the last line now and slack it off on the hauling. Okay. Yeah. Ja, så dere vil ikke ha passasjer I bord? Alt derfra, og til dit, bare en løs plate. Ja. Det derfor du står der og så lener deg opp på tasjen. Det derfor jeg lener meg med hukut. Nei, det tror jeg noe farlig for å komme igjen, tror jeg. Og så... Oppe der, så det der, tror jeg, som liten. Ja. Den helt jævlig løs. Ja, den, den der klumpen der, den var ordentlig... Den var det god lyd I. Den var det god lyd I, ja. Men resten også ikke en kontakt på deg, det ikke så bare en tid. Ja. Ja, det rente opp med trippel på den. Det var bra. Det heisetær. Ja, det den der... Dette en fotheis bare. Det en fotheis. Dette jo sikringstær. Og så når vi får heist opp båret hit, så huker vi den I hodenden. Ja. Så vi får dratt hodet opp, hendene opp hit. Ja. Når vi kommer hit, så må vi ha opp beina. Så da huker vi beina I den. Og så får vi dratt opp beina, og så får vi slepp ut her mens vi drar den inn. Og grovt fortalt. Vil du ha den? Nei, nå vil jeg ha nisten min. Yeah. I'm just going to walk to the entrance and get my lunch. I'll be yeah. back in a minute. Go ahead. Thank you. Det var 6-1. Vent! Kan dra opp hjulet. Au! Kan du ikke ta den I hodet her? Det merker Der ja. Nydelig. Og så skal du ha fottau. Fottau, ja. Der den. Nederste håndtaket. Ja. Ja, Ja. Da løfte fotenden. Det Johan Øst. Nei, ja. Den. Og så... Nå må du bare si det holden.
holder vi på hver side, og så legger vi den der. Bare legge den rett. Ja. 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 Ja.